Jeg er tidligere pensjonist. De kaller meg for han i natt. Jeg heter Brakvald Tolstøtje. Et litt spesielt navn, men i den tid så, den tiden når jeg levde, så var altså mange som hadde samme navn i hver bygd. For eksempel oppe i Hardanger, der var det så mange som er bygd, og så mange som heter Mons, at de kalte kattene for Lars. Så derfor så hadde altså foreldrene mine, de ville ha et navn, så de kunne gjøre sjel på oss. Jeg skulle hatt med meg en Sjur her i dag. Jeg må si at jeg skulle helse at dere han kunne ikke komme, for han har vært et helt år vekke på bunadskurs. Ja, bunadskurs. Han har vært på Grete Rode-kurs for å komme inn i bunaden. I tillegg så har han opplevd noe litt spesielt også. Grandonkel hans, 98 år, friske til det siste. Og han rodde fiske. Han sterke kar. Han rodde seg bokstavlig talt i hel. 98 år. Og det var så rørende om han så på gravstein. Endelig fikk han ro. Ja. Det var veldig kjekt å være her. Jeg er jo tidligere pensjonist, og jeg er jo også fra en bitte lite bygd på Vestlandet. Det er mange som har spurt på Østlandet hvor lite er den bygden. Det er ikke så lett å forstå, for det Sjur-kameraten min var på slektsstevne i den lille bygden for ett år siden. Så treffet jeg han igjen nå for en veke siden i Finstasen. Hvor har du vært? Jeg har vært på slektsstevne. Hvor da? I Innherfjord, i samme bygd. Nå igjen, sa jeg. Ja, nå igjen. Ja, var det samme sider? Nei, andre sider, men samme folk. Det er veldig lite bygd. Og spesielt gilt var det som var her, for i et sånt miljø som dette, Og for grandonkel min, han var sangimmiser. Om han sa det, han var flinkere å treffe hjerten enn tonen. Han spilte gitar, spilte, og vi må kunne si det, han var med, han var vel, jeg tror han reiste rundt for Øvre Sjømannsmisjon. Og han spilte på gitar. Og jeg må si det var veldig, han spilte veldig bibelsk. Den ene hånden visste ikke hva den andre gjorde. Ja. Han var veldig godt likt. Han likte også veldig godt mat. En gang han var oppe i Suldal på preikaffær, så skulle han gå og bo på fjordabåten på sand. Og så knakla han gangen. Og så lå han der og flaut, men han flaut godt. Han lå og roterte i oljefilmen der på spekket der han er. Som en blåsa, vi prøvde å ha land på land med kleppen, men han var så hål og glatte, vi fikk ikke ta. Og da var det, da ble det panikk på kajen. Så ropte de, hvor skal vi få han opp, hvor skal vi få han opp? Og det var en gleip som ropte, prøv meg i vaffelkaka. Jeg sier vi fikk han opp. Ja. Nå er det slik at jeg har reist en god del rundt. Jeg var her i fjor også, og jeg har reist en god del rundt. Bare si det, hvis jeg forsvinner ut en bitteliten pause midt i programmet, så er det mange av dere som forstår, spesielt dere menn. I min alder så er det slik at det til med fladbrød er vanndrivet. Så må håpe at Brun Pedersen unnskylder i tilfelle og har noe stand inn i tilfelle. Ja. Jeg reiser veldig, har reist litt rundt, og siste gang jeg var her, så hadde jeg en liten opplegg angående dette med
Og skal vi si det, angående dette med ekteskapsrådgivning, så jeg har reist mye rundt med. I og med at jeg nøytral, jeg ungkar. Finns det andre ungkarer her forresten? Opp med hånd. Jeg skal mode dere opp. Det andre? Jeg må ikke være redde. Vi skal ikke nå dere opp i hund. Stå på. Stå på. Ja, jeg reiser mye rundt, og vi har jo en i Indre Erfjord som gifte. Det Johan Ågvann Lils, og han fikk først en jente som eldst, og så kom der etterpå. Når en gutt var han som overtok garden, og han var 3 år, så fikk de trillinger. Og det var veldig spesielt. Jeg må si litt om det. For dere vet det, det mange som mener det var et fremskritt når man folk ikke fikk være med på fødselen. det det? Skal kvinnene en ekstra unge ta seg av, så hopper rundt, det skikkelig nervøse. Og han også var lins, han ble hevet ut av hele fødselsopplegget. Og når endelige trillingene var fødde, så sa han ute, så skalv han med hoved i mellom knene. Og så sa jordmoren, det har vært en skikkelig vellykket fødsel. Vet du hva han sa? Ble jeg mor eller far? Han må ha vært ganske forvirret, det kan jeg bare si. Og så var det det med han måtte jo være hjemme med ungene. Han var flinke med ungene til vanlig, han eldste, for når de var ute, de hadde noen sauer der, de hadde noen frukttrær, og de drev litt med fiske. Og han var flinke ute, men han hadde vel aldri lagt 3-åringen. Og så var det han som skulle legge 3-åringen, for mor og hun var altså inne på føden, litt grann på observasjon der. Og du vet hvordan det er med mannfolk, nå skal jeg gjøre noe vi ikke har peiling på, da kompenserer jeg med vei ekstra tøffe, så sier han det til 3-åringen. Tror du ikke vi skal klare leggen jo like godt som en mor? Jo, så skjepses ut han 3-åringen, jeg tror det, sa han, men mor pleier ta med støvlene for å bade. Og så var det inn på sykehuset, ja, som sagt, og du vet at han var så forvirret. Der var han og var Nils, og det fødselen og greier, og så jordmoren måtte passe både på ham og hun som skulle føde. Og han ble jo som sagt hevet ut, men det kulminerte vel, tror jeg, når de hadde vel ikke vært på kurs, slik som de er nå til dags. Og greier, de visste ikke helt hvordan det var, men så kommer jordmoren inn fra. Hun passet på en på siden der, og hun skulle føde trillinger og springe ut og inn. Og Van Nils, han ligger selv og inn og ut på toalettet, for han så nervøs. Og så plutselig, eller hvor som helst andre plasser, og så kommer jordmoren inn, og da igjen og Van Nils akkurat ute en liten stund, og så spør jordmoren hun som skal føde, er slimproppen godt? Nei, han bare nede i kjøsken. Det som fantastisk, det må vi ikke glemme. Det ikke kjekt å være her? Stor afta. Og jeg må si, det dette en skikkelig måte å ha ferie på. For jeg har vært, ja, jeg har vært en gang på Kanarif. Det var ikke så kess, må jeg si det sikkert. Og vi hadde jo en Gunnvald med, og han skulle være så, jeg trodde det var trygt å ha han med, for han har vært i reiselivsbransjen. Han har vært kaiman på Umbo. Det var bare heft med han. Når vi kom hjem fra Kanarif, så spurte vi, var det ingenting som var kjekt? Nei, sa han, skulle være hjemme. Jeg var ikke kjekt i alle fall på stranden. Stranden, som jeg sier. Når jeg hadde vært stranden, sa han, og kom opp på hotellet, så hadde jeg sand på plass som jeg ikke visste jeg hadde. Og så har vi vært altså en gang på busstur. Det var sånn at sånne bror min, en Thor, som skulle begynne med busstur. Skal dere reise på busstur, må dere reise med velrenommerte selskaper, sa Peiling, for jeg var med på prøveturen. Og når jeg kom hjem, så var det ingen sukkess, for å si det rett ut. Han måtte legge alt ned. Og da sa jeg for det første, spurte han meg, hva tror du er galt, spurte han Thor med selskapet.
tror kanskje det litt navnet sak, for det oser ikke akkurat positivitet navnet på selskapet ditt. Og det gale med navnet, sa han Thor, for han hadde navnet seg selv i selskapsnavnet. Ja, men bare prøv å høre på det, sier. Prøv å høre på selskapsnavnet. Thor, Thor, Thor. Det oser ikke positivitet, det kan jeg si.